Da skal vi gå og leie til kalkun. Så det blir en liten jakt. Her har de i hvert fall en del. Marinert. Den er i hvert fall ikke sånn stor, og det vil de si aldri for mye. Da har vi funnet plass der de har fyrverkeri. Ja, syk pris på det. Er det noe som dør? Nei. Jeg bruker i hvert fall 23 000 på fyrverkeri, i hvert fall ikke tale om, liksom. Denne skal vi tenne på. Nå er det fars lenge nyttår. Tenk deg det, snart 2019. Hei syk, det er om du må spørre meg. Jeg håper mitt er ikke greit, men ja, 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 sånn er det. Nå ser jeg på Polar Expressen, faktisk. Så det er litt koselig. Jeg er litt forkjølte. Det er jo typisk, så jeg har våknet 3 ganger natt på grunn av at jeg hadde syk mot i hovedet. Nå har jeg ikke fått drukket tablett. Men jeg er tett i nasen, så da er det jo ofte sånn at når jeg er tett i nasen og sånn blokket her, så får jeg ut i pannen og alt og vondt i trynet. Ja, ja. Ja, så samboeren min pakket meg i teppet, og så gikk meg kjøve. Så det er jo litt søtt. Ja, men jeg skulle uansett feire nytt, så det blir bare meg og han, men det er greit det også. Ja. Skal vi ha krydder på den, eller? Trenger seg ikke det. Tror du det? Litt til, kanskje? Ja, må vel det. Men det er ikke mye mer, da. Skal jeg få høre at jeg ikke får kjølt det? Dritt. Jævlig solten. Jeg tror jeg tar meg en liten dusj, jeg. Eller en liten, ja. En liten dusj, ja. Men jeg tar ikke meg kamera på det. Det er bare du som får se det, sant vel? Sant vel? Se her! Kaffebobla. Kalkun og saus, poteter. Jeg har det i da. Ja, og så tuttebær, og så iskalkole må jeg ha. Det er dritt godt. Du, nå må nesten du komme, for jeg er holsulten at jeg kommer snart til det her bordet her. Onion var klar. Alkoholfridommen. Drit god. Ok, onion. Det kaller vi flaks. Akkurat når all fyrverkeri er slutt, så begynner det å regne. Det kaller vi flaks. Da måtte det som er sånn fyrverkeri, får man leide til huet mitt. Eller, det er ikke huet mitt, og det er alt om en som huet seg i huet. Det er ikke like gang. Åpner vin? Hvem ser deg inn? Åpner vin her! Der er han! Hallo! Du og mi! Da var vi hjemme. Jeg er hjemme igjen. Nå skal meg og samboeren min ha en grønne lange maraton. Vi skal se, eller vi har aldri sett denne. Nå skal vi se Annabelle 2. Og så skal vi se Annabelle 1, for toen er på en måte 1 nå, som du skjønner. Og så skal vi se helt til Conjuring 1 og Conjuring 2. Ja, så vi skal se film hele natten. Det er jo nytt å en gang i året. Så her har vi Bjørn, som heter meg da. Han skal øl, snop, chips og holiday dip.
holiday dip. Ja. Verdens beste dip. Åh. Takka for i år, får du si. Nei, takka for vloggen. Ah, det er jo fjøtet. Haha, det har sikkert blitt allerede. Så nå skal vi se Annabelle.